dag gjorde jeg noe veldig spesielt. Siden jeg har ferie, så lagde jeg rett og slett en blogg på Snapchat. Hvis du har lyst til å følge meg på Snapchat, så bare skanner du dette bildet. Så kommer du inn på min Snapchat-konto. Nei, denne videoen her, den lagde jeg og viste på Snapchat og fikk veldig mye skryt av den. Så da tenkte jeg, hvorfor ikke presentere den her i Spania-bloggen også? Håper dere vil like den. Den er akkurat sånn som var på Snapchat, bortsett fra at jeg har lagt til litt musikk her. Hola amigos. Bienvenido a España. Bloggen. Ja, vi har tatt turen opp til byens store badeplass. Midt i midten der ligger Chiringuito Lago Pinar. Så akkurat nå holder på å gjøre seg klar til å åpne igjen med nye eiere. Jeg håper det blir samme gode menyen. Ja, dere ser til og med her har vannstanden blitt mindre. Selv om det ikke brukes så mye til landbruksformål. Det er vi litt spente på. Det som ser hos den som dere ser så vidt der ser ut nå. Det er så mye som har forfalt under koronaen. Den der kan se vakker ut. Selv om jeg ikke akkurat støtter voldsomt så han er grodd inne da. Kan faktisk ikke få et bilde av han herifra. Jeg får gå litt nærmere. Nei, som jeg var redd for, så har det ikke foregått mye vedlikehold der. På andre siden av den odden der, er byens naturiststrand. Det har vi tenkt oss nå. Men det får ikke dere å se. Beklager. Da blir det problemer med YouTube. Det er ingen tvil om at det til og med her i La Cerca, som vi pleier å kalle den for, Prosepinan, er vattenmangelvare. På baksiden av den odden der, der er det masse nakne mennesker. Et kjekt sted å være. Rett og slett et kjekt sted å være. Alle er naturlige der. Nei, før var naturlig nakenhet naturlig i Norge også. Damene de protesterte, gikk toppløse hele veien. Det er min ungdom, hvor damene insisterte på å gå toppløse. Og om de så oss nakne heller, så var det ikke noe poeng. Er det noe problem? Nei, for naturister er ikke nakenhud noe problem. Jeg synes denne diskusjonen fra Norge nå, at du skal kle på deg ekstra klær for å gå på et treningssenter, det er noe av det mest sinnssyke jeg har hørt om. På et treningssenter når du trener, så skal du nå for all del være mest mulig naken. De beste er jo bare sånn hvor du er helt naken, men de er det ikke så mange av. Det er mer inn på naturistresorter.
Ja, nå har jeg vært og badet. Det var bare nydelig. Det har blitt skikkelig varmt i Proserpinaen. Så... Ja, det var bare herlig. Her har vi en annen vinkel til denne ermitaen. Men de har jo latt den gro fullstendig inne. Jeg tror ikke de bruker den lenger, rett og slett. Ja, det er vel herifra vi får det beste bildet av ermitaen. Men den veldig spesielle formen han har, blir jo helt totalt skjult av alle trærne. Det er litt synd. Og dette er veien tilbake ifra naturiststranden. Er det ikke kamalote? Det har kanskje kommet kamalote i Proserpinaen. Det ville jo vært en katastrofe. Det må vi bort og sjekke. En kamalote var det heldigvis ikke. Det skal jo ikke mer enn at en fogel tar med seg et frø fra den dritten fra Guadiana og plasserer her. Så har vi det gående i La Cherca også. Eller vi håper at vi kan unngå det. Her er vi den plassen hvor det går an å ta det beste bildet av denne ermitaen. Kunne trengt litt hogging av trær og litt maling og litt vedlikehold. Men folk har jo stort sett sluttet å tro på denne guden. Krigen i Ukraina øker ikke mengden med hans tilhengere i alle fall. Kirker og ermiter. Det er ikke på grunn av at jeg tror på denne guden at jeg synes at forfallet er trist. Jeg rett og slett ser på det som kulturinstitusjoner som nå forsvinner. Og det er trist. Extremadura, dime qué tiene, que al conocerte me enamoré de ti. Serán tus campos, será tu cielo, serán tus pueblos bonitos que yo vi. O es el cariño que hay en tu gente y que con ellos yo compartí. Te quiero. Pradera que hay en tu valle, flor del cerezo, son tus mujeres, de Guadalupe son mis quereres. Te quiero. Thank you.
Extremadura, si en algún sitio alguien te nombra hablándome de ti, igual que un beso que me perfuma y me acaricia, siento dentro de mí. Y en este instante solo deseo, al recordarte, volver a ti. Te quiero, Extremadura, y te canto así. Te llevo como una rosa prendida en mí. Quiero tu río, tus encinares y las praderas que hay en tu valle. Flor del cerezo son tus mujeres, de Guadalupe son mis quereres. Te quiero, Extremadura, y te canto así. Te llevo como una rosa prendida en mí. Te quiero, Extremadura, y te canto así. Te llevo como una rosa prendida en mí. Te quiero, Extremadura, y te canto así. If you don't have any art, you're pretty much lost.